skal jeg vise hvordan jeg syr munnbind i tre lag. Jeg har et ytterstoff. Det legger jeg bare, og så syr jeg med overlock hele veien. Og så har jeg et lag som er det laget som skal inn mot ansiktet. Der skal jeg ha et vrengehull. Da tar jeg ytterstoffet og åpner det opp sånn. Og så tar jeg det ene stoffet som skal, det som skal være mellomlag, og legger inni. Om det ligger rett mot rett eller vrang mot vrang, spiller ingen rolle. Og så bruker jeg et par klyper. Holder jeg fast de to oppe og nede. Og så tar jeg det som skal være mot huden, og legger da rett mot rett på ytterstoffet. Altså, jeg har mellomlaget bak ytterstoffet, og legger det som skal inn mot huden mot rett sida. Klyper det fast, og så skal jeg nå da sy. Da har jeg fôret, eller mellomlaget der, og fôret her. Da skal jeg klippe en strikk på 12 cm. Så tar jeg strikken, legger den kant i kant med sømmen der, setter på en klippe, og så passer jeg på inni her at den legger seg samme veien hele veien. Og så legger jeg den kant i kant med sømmen på motsatt side og setter på en klype. Og så skal vi sy over det. Så tar jeg og vrenger munnbindet gjennom vrengehullet. Nå hadde jeg et veldig stort vrengehull på denne. Du trenger ikke å ha det så stort. Sånn. Da er munnbindet egentlig ferdig. Nå mangler jeg bare å sy igjen vrengehullet, og det gjør jeg med usynlige sting for hånd, eller med bare en stikning her med symaskin. Sånn, da sydde jeg en stikning der. Så har jeg munnbindet sånn. Og da ser det sånn ut på meg. Og jeg synes at dette sitter godt over nesa uten at jeg har noen bøyle her. Det er godt å ha på. Det sitter godt rundt øret og sitter fint på siden her. Og det er godt under haka. Behagelig å ha på, greit å puste i. Så jeg synes dette er veldig kjekt.